Det her med, hvad det er, der skal foregå i dag. Jeg mener, det er i Claus Rifbjergs Den Kroniske Uskyld, der har en sådan skønt udtryk for, når et eller andet rigtig særligt skal foregå, så er det never seen before in Scandinavia. Og sådan er det jo faktisk lidt her i dag, fordi Tomas Espedal og Karl Ove Knausgård kender jo hinanden, og ovenikøbet kender hinanden ret godt fra før i tiden, og her i Skandinavien. Det er jo ingen hemmelighed, men det er som sagt første gang, at I er på scenen sammen, som etableret forfatter i hvert fald. Det er kanskje første gang, vi snakker sammen, er du jo også. Ja. Ja, så må vi håbe, det går alligevel. Ja. Ganske kort om de to bøger, som vi skal høre læseprøver fra her lige om lidt, så er det jo på en måde, synes jeg, meget typisk for de to herrer, fordi altså ude i verden, der kender man jo det her skandinaviske i øjeblikket for tre ting. Der er det nye nordiske køkken, og så er der det her med broen og borgen og forbrydelsen, og så er der Karl Ove Knausgård og det her mystiske med forfattere, der skriver under deres eget navn. Her i Skandinavien, der ved vi, at der er to store forfattere, som har gang i et projekt, som på en måde er beslægtede livsværker. Begge forfattere skriver ligesom med sig selv forrest, og samtidig så er de på mange måder vidt forskellige i deres måde at skrive på. Året, som Thomas har skrevet, er bygger på en måde på Petrarchs årbog. Det er litteratur, skrevet oven på litteratur, men er samtidig dybt personligt anliggende. Og hvor Karl Ove på en måde har trådt lidt et skridt tilbage fra at have sig selv i front til at have skrevet de her fire årstidsbøger, hvoraf de to er kommet på dansk, om foråret kommer på dansk lige de her dage. Og så er der den sidste om sommeren, som blev skrevet færdig, sådan cirka for 5 timer siden eller sådan noget. Den udkommer ganske snart på svensk også, og der er også noget at glæde sig til, kan jeg roligt røbe. Og det er altså skrevet som et brev til din ufødte datter, Karlo, som så bliver født i løbet af værket. Og det er jo altså en meget anden type bog, end den Thomas er gang i. Og det skal vi jo alt sammen vende tilbage til. Men jeg synes, lad os høre lidt først. Hvem er vil gå først? Okay. Ja. Skal jeg læse fra din bog? Nej, men der læser jeg ret og slet åbningen, hvordan boken begynder. Der fandtes en forestilling, som Petrarch også havde overtalt, om at verden blev skabt den 1. april. Så det vil jo sige, at menneskene blev skabt den 6. Og Petrarch ser Laura den 6. april 1327 i Avignon. Og boken begynder faktisk med, at jeg da rejser til Avignon for at besøge Sankt Clara kirken den 6. april. Jeg vil gerne skrive en bok om årstidene. Vår, høst, sommer, vinter. De lyse dagene i april og juni, og mørke i august. Beskrive månedene, dagene og ukene, timene på dagen og forandringene, som gjentar det samme, alltid på en ny måte. Akkurat nå blåser vinden gjennom trekronene i furuskogen, og trærne bøyer sig føyelig mot bakken, før de reiser sig igjen mot de nye vindkastene, slik de alltid har gjort. Men ett av trærne brekker, en kort, tørr lyd, som når pusten slår ut av en lunge. Det er lyden av opphør, den overdøves av vinden som blåser en ny årstid. Jeg vil beskrive hver eneste dag i et helt år. Men hvor og når begynner året? På kjøkkenet eller i stuen? I september eller november? Hvorfor ikke begynne året i dag, søndag den 6. april? Det har vært sagt, det har blitt skrevet, at det første mennesket kom til verden den 6. april. Det er ikke vanskelig å forestille seg. Verden er der allerede, med elver og hav, landjord og fjell, mark og trær og planter og dyr. Alt er der. Og han, det første mennesket, kommer gående langs elven. Hvor kommer han fra? Vi vet ikke. Han vet ikke selv. Kanskje leter han etter et sted, etter noe som ligner ham selv. Han følger elven og finner en lysning,
en åpning i skogen, hvor elven smalner og blir stille i et lite vann. Her kan han hvile. Du vet ikke hva luft likevel puster du. Du vet ikke hva søvn likevel sover du. Du vet ikke hva natt likevel ligger du I den. Du vet ikke hva hjertet likevel slår det jevnt I brystet ditt, dag og natt, dag og natt, dag og natt. Du tre måneder gammel og liksom svøpt inn I rutinen. Ligger liksom på et leie av det samme gjennom dagene. For du har ingen kokong som larvene. Du har ingen pung som kenguruene. Du har ikke noe hi som grevlingen eller bjørnene. Du har flasker med melk. Du har stellebordet med bleiene og våtserviettene. Du har barnevogner med puter og dyner. Du har dine foreldres store, varme kropper. Omgitt av dette vokser du så langsomt at ingen merker det. Aller minst du selv. For først vokser du utover gjennom å gripe og feste det du har rundt deg. Med hendene, med munnen, med øynene, med tankene. Som gjennom det blir skapt. Og først, når du har gjort det I noen år, og verden etablert, begynner du å oppdage det som griper, og du vokser også innover, mot deg selv. Hvordan verden for et nyfødt barn? Lyst, mørkt, kaldt, varmt, mykt, hardt. Hele det batteri av ting som finnes I et hus, all den mening som relasjonen I en familie skaper, all den betydning som alle mennesker bor I, usynlig, skjult, ikke I mørket, men I det udifferensiertes lys. Noen fortalte meg en gang at heroin var så fantastisk, fordi de følelsene det vekket var I slekt med dem vi har som barn, når alt blir tatt hånd om, den totale tryggheten vi lever I dag, som så grunnleggende god. Alle som har hatt rusen vil ha den igjen, for de vet at den finnes og mulig. Det livet jeg lever, skilt fra ditt med en avgrunn. Det fullt av problemer og konflikter og plikter, av ting som ordnes, gjøres, fikses, av vilje som tilfredsstilles, vilje som avvises og kanskje såres, alt I en stadig strøm, hvor nesten ingenting står stille, men alt I bevegelse, og hvor alt må pareres. Jeg 46 år, og det min innsikt, at livet hendelser som må pareres, og at øyeblikken av lykke, alle handler om det motsatte. Hva det motsatte av å parere? Det ikke å regredere. Det ikke å dra seg mot din verden av lys og mørke, varme og kulde, mykt og hardt. Det heller ikke det udifferensiertes lys. Det ikke søvnen eller hvilen. Det motsatte av å parere å skape og lage og legge noe til som ikke fantes der fra før. Du fantes ikke der fra før. Ja, jeg synes jo allerede her på de her to meget smukke anslag I to bøger, man også kan, I hvert fald kan ane en, en sådan grundlæggende forskel I jeres måde at gå til verden på. Altså hvis man nu skal være meget, meget firkantet, sige måske, at Thomas, din tekst har det mere at trække over mod poesien hele tiden, og hvor du, Karl Ove, måske mere har essayistikken og det analyserende blik, som det, der falder dig naturligt, som måden at gå ind på. Kan du prøve at fortælle lidt på, hvad det for en projekt, du undfangede her med årstiderne, med de her introduktioner til verden? Jo, men det første, jeg tenkte på, når jeg hørte du læse, og læste det selv, det var likheten, og det at det handler om begyndelse. Det det samme, synes jeg. Ja, det som enda ikke finnes, men som skal finnes. Ja. Ja, dette en begynnelse av tredje bok, så det finnes to bøker før der. Og de bøkene handler stort sett om ting, om objekter, om den materielle virkeligheten. Og jeg vil jeg vet ikke helt hva jeg skal si, men jeg ser på de som... Jeg ville komme ut av romanformen, jeg ville komme ut av fortellingen, jeg ville komme ut av alt det der, så jeg ville nærmest lage bilder da, som malerier liksom. Med ord da. Ja.
Men jeg vil ikke gjøre det på samme måte med alle, så at noen reflekterte, andre bare øyeblikk, noen beskrevet, ja. Og så videre, og så videre. Da. Og så kom den tredje boka her, så følte jeg at det var litt statisk, og da ville jeg ha på en eller annen måte bevegelse i det. Mm. Og da tenkte jeg at ok, men jeg begynner, begynnelsen, jeg begynner en tidlig morgen, og så skal alle disse tingene som finnes, jeg har beskrevet før, settes i aktivitet da. Ja. Og være det egentlig er, nemlig noe man relaterer seg til, noe som forsvinner inn, forsvinner ut, ikke sant? Ja. Så det var tanken. Men det essayistiske, det er en svakhet som har, for det at, jo, men det er det, man vet jo at man skal ikke forklare ting når man skriver. Altså, styrken i en fortelling er i fortellingen, det er gestaltninger, det er i det leseren selv må legge til. Så det er en svakhet her. Men samtidig så har jeg også tenkt at men det er en legning jeg har da. Og at det også forteller noe. Hvis du skriver og forsøker å beskrive noe helt uttømmende, essayistisk, alle mulige slags teorier om det, og det settes inn i livet, så ser det annerledes ut. Ja. Da er det noe som hender der også da. Ja, fordi der sker jo noe i bogen med, altså det er jo sådan en meget fenomenologisk tilgang til det i begynnelsen. Netop de der jo enormt interessante måder at tage helt banale ting og holde dem op mod lyset og vende og dreje mig. Hvad er det for noget, det her? Og hvad betyder det? Hvad betyder det for mig? Altså, der kommer en personlig refleksion ind, og så her i bind 3 og 4, så åbner det sig op i nogle andre fortælleformer. Ja, nej, men lad os tage med. Jeg synes bare det er interessant. Ja. Jeg gjør dette for min egen del, ikke sant? Ja. Men også det med relasjoner, da. Hva som... Det finnes en passasje i den boka hvor jeg skriver om de to nivåene, liksom, som er det materielle nivået, det fysiske nivået, tingene, den virkeligheten. Ja. Og så er det den andre virkeligheten som vi har, som er oss selv og våre relasjoner, og som ser helt, helt annerledes ut. Ja. Og som er konstant foranderlig, da. Og som egentlig er det som... Det er ikke det mest interessante, men det er interessant på en annen måte. Da. Og tingene forsvinner liksom inn i den virkeligheten. Jeg skrev en tekst om et kastanjetre i den sommerboka. Vi har et kjempesvært kastanjetre i der jeg bor, rett ved utgangen. Jeg har liksom aldri sett det. Og så har jeg jobbet med Edvard Munch det siste, og han har malt noen kastanjetrær. Og det er som om de trærne bare lyser. Ja. Og når jeg gjorde det så jeg, men... Dette er jo kastanjetre, ikke sant? Plutselig så var det som om den... Det var en dialog da, mellom meg og kastanjetre, da, ikke sant? Og det er sånn kunst virker på sitt beste, da. Ja. Og det handler ikke om kastanjetre, det handler om hvilken plass den har hos meg, da. Ja. Noget som jeg synes også er meget tilfælles med de to værker, som jo er, hvad kan man sige, livsværker, forstået på den måde, at det er værker, der udspringer af livet, det er jo også, at man fornemmer, at der har været, altså der er en smuk begyndelse, der er et klart afsæt, og så går det nogle steder hen. Thomas, Holt, havde du en plan, da du begyndte at skrive? Altså du starter med Petrarch, men jeg sidder med fornemmelsen af, at bogen begynder, og så antager den et liv, som måske bliver et andet liv, end det du egentlig havde forestillet dig, da du startede på den. Det er rigtigt, for jeg begyndte jo for mer enn to år siden å skrive på en bok om årstidene. Og så ringte min redaktør og sa, men Karl Ove Knausgård holder på med noe tilsvarende. Og han skriver adskillig hurtigere enn deg. Så det kommer til å forsvinne fullstendig i den norske... Så du må virkelig skrive noe annet. Og jeg hadde brukt to år på å lese Petrarch. Og Petrarch hadde skrevet de her 366 sonettene til Laura, som på en måte skulle dekke et år fra april til april. Så prosjektet, og jeg hadde vært og reist i Frankrike og besøkt stedene Petrarch hadde bodd, og så sier han den boken om årsiden, den har altså Knausgård allerede nå annonsert kommer. Så sier jeg, men spiller det noen rolle? Altså, det bekymret forlaget mitt. Mm. Fordi at de visste at det kom til å selge noen færre eksemplarer. så forlaget var faktisk virkelig bekymret for denne ting. Men jeg tenkte, og det er jo kanskje noen ting som... Vi har vel egentlig alltid skrevet de samme bøkene. På forskjellige måter. Så jeg tenkte, det er fint.
Og så, og det var også fint, så siden bøkene dine kom, så fikk jeg lest dem. Jeg synes det var en interessant måte. Ja, hvordan beskrive et år, og så, hvordan tilnærme seg noe så enkelt og noe så vanskelig. Så det hjalp meg faktisk. Ja, men å lese de bøkene, sånn, en konsentrasjon. Du sa innledningsvis at det var forskjeller, at han skriver mer enn siste. Det er jeg ikke enig i det hele tatt. Og akkurat det som Karl Ove leser opp der er jo poetisk. Sant? Og det er lange sånne språklige partier der. Som... Og sånn er litteratur for meg, at en leser annen litteratur. Og i stedet for at det skulle liksom skygge over og ødelegge meg fullstendig, så er det motsatt. Ja. Så tenk, faen, gjorde han det? Beskrev du det, Karl? Det skal i helvete gjøre bedre. Men det kunne godt være, at vi lige skulle blive med det, med ligheder og modsætninger, fordi I har jo også sådan kommenteret hinanden lidt undervejs. Altså, der er jo en slags spejlrefleks imellem jeres to forfatterskaber. Og på et tidspunkt i en af dine bøger, Karl Ove, der beskriver du Thomas, og skriver noget med, at hans stil var elegant, han søgte perfektion og skønhed, og i det som næsten alt andet, var han min modsætning. Altså, kan I prøve at kigge på hinanden som forfattere? Og sige, hvad er det, I ser hos hinanden? Kan jeg få lov at sige noget først? Vi var et miljø i Bergen på grund af forfatterskolen og delvis på grund af litteraturvidenskab i Bergen. Og det var faktisk et virkelig godt litterært miljø. Altså, der kom veldig mange stærke debuter. Lars Ramsli skrev Biopsi. Monica Årsprung skrev sin debut. Så det var, altså, det var rigtig mange gode forfattere på det tidspunkt i Bergen. Så debuterte han. Og det husker jeg, det var faktisk et sjokk, altså fordi at nivået var så høyt. Mm. Altså det var virkelig høye på Ramsli og Åsbrung og på de som bodde i Bergen på den tiden. Og det var faktisk en sånn kollektiv sjokk på grunn av din debut, for den hadde så virkelig høyt nivå. Og når noen sånne ting skjer i et miljø, så tror jeg at alle skjerper seg. Nå skjer det noe. Ja, ja. Dette er litteratur, dette er viktig litteratur, det er godt skrevet. Og så må man ta det som en utfordring, og skjerpe seg. Sånn var det for meg. Monica skrev bedre enn meg. Jeg hadde skrevet 4 bøker og var skikkelig eldre enn henne, men hun var min kjæreste, og hun skrev bedre enn meg. Han skrev bedre enn meg, og Lars Ramsli skrev bedre enn meg, og så ble det en standard som en nå skal strekke seg etter. Ja. Hvem er dig, Karl Ove? Thomas? Jamen, når man skriver, da, så er det alltid noe man ikke kan, når man har egentlig sitt eget. Og det handler om når man forsøker å finne fram til det, det er å kjempe med alle de ytterpunktene som man forsøker, ikke sant? Mm. Og det som er med Thomas, når jeg skrev det som jeg skrev, var det at det er det jeg ikke kan, altså den elegansen, den fortetningen, det å lage en liten, vakker roman som er kanskje på 150 sider, og som er en enhet, og som er et kunstverk, ikke sant? Den følelsen hadde jeg når jeg leste Thomas, og også når jeg traff han, fordi at det finnes en... ja, men jeg tenkte jo liksom på prose når jeg snakket med deg når vi møttes. Og det er jo ikke så mange i Norge som har lest prose, eller som skjønner den, suger mot det da, suger mot det vakre, suger mot skjønnhet og alt sånt. Og Thomas sto jo for det. Vi hadde også masse avantgardistiske mennesker der, og det var tidsskriftmiljø, og det var alt mulig. Men Thomas, i mine øyne, sto for det vakre da. Og det diskuterte vi også da, synes jeg at jeg husker om det, for det er to ulike estetikker på en måte. Og jeg gjør det jeg gjør av nød, for det er ikke kan noe annet. Og jeg tror det samme må være tilfelle med det. Det er samme tilfelle med alle forfattere. Det er ikke sånn at man bestemmer seg for å gå dit, men man kan bare gå dit. Det finnes ikke noe, finnes ikke noe annet. Thomas, nu sagde du før, at det måske var første gang, I snakkede sammen med Edru. Kan du prøve, eller kan I prøve lige at spole lidt tilbage og prøve at fortælle om, hvordan var det dengang? Hvad var det for et miljø, udover at der var mange dygtige forfattere, hvad var det for en stemning, hvad diskuterede I? Men det er jo en liten by i Bergen, og i Oslo så er der kanskje flere miljøer, og forlagene er der. Ja.
men fordi at en liten by og så blir det en tetthet, altså om man vil eller ikke, så støter vi på hverandre. Så, som regel vil man jo ikke. Men okay, det på en måte den energien som byen gir. Og så var det dette med at det var faktisk et litterært miljø. Og jeg tror, det har vi kanskje ikke snakket om, men det var Stig Larsson sitt besøk på Skrivekunstakademiet som utløste en av de første diskusjonene om hva det selvbiografiske, når han hadde, altså ikke krim Stig Larsson, men poeten Stig Larsson. Det gjorde vel like stort inntrykk på oss begge. Ja. Det kanskje litt underkommunisert, da. For han skrev en bok som heter Natta de Mina, det må ha vært midten av 90-tallet, som var helt sjokkerende når jeg leste den. Og det var nettopp fordi den var så ekstremt personlig og så ekstremt nære. Men jeg tenkte aldri at jeg skulle forsøke å gå dit, eller det var ikke noe sånt, men det var bare at, jeg tenkte egentlig ikke over det heller, men det var bare som en slags knyttneve, da. Og det har bare lugget der hele tiden, som en mulighet, da. Det stemmer, da. Og så ble jo det diskutert ulike muligheter. Altså, hva kunne en bruke den her metoden til Stig Larsson til? Altså, for meg har jo det vært det med lyrikken som har vært på en måte veiviser. Altså, og det var mange gode lyrikere i det miljøet. Og hvis man kunne tillate seg sånne ting i lyrikken, og samtidig si jeg, skulle ikke man kunne gjøre noe tilsvarende i romanform. Ja. Så jeg har aldri tenkt på jeg, Som jeg. Jeg har alltid tenkt på jeg som en frihet lyrikken hadde, som et utvidet jeg som berører tre person. Så det, altså, det er virkelig rett irriterende, den her forbannede satans helvedes diskusjonen om autofiksjon og selvbiografi. Altså, det er så pisse uinteressant at man skal sitte og forklare disse tingene. Det tok mange år før kritikerne forstod hvordan de skulle lese dine første Min kamp-bøker. Så venter du på alle de årene at nå skal de endelig gjøre en riktig lesning. Og så når de har forstått prosjektet, at det er et gammelt litterært prosjekt som kan føres langt tilbake i bekjennelseslitteraturen og alt mulig. Når de endelig har forstått det, så sier de, nei, men nå har vi fått nok av dette her. nå må de faen slutte. Ja. Det er jo et prosjekt som ikke er fullendt. Det gir jo fremdeles så mange muligheter som du viser sånn essay, dagbok i den som kommer om sommeren. Trekke inn forskjellige sjangre i hva er en roman? Exakt. Og det er jo det du holder på med fremdeles. Det er en stor, lang undersøkelse av hva romanen er. Men hvis det er en litterær tradition, der har så dybe rødder, som den har, og det er det jo, men hvorfor bliver det så opfattet som så nyt? Hvad er det ved det, som ligesom virker chokerende nyt på folk? For det gør det jo. Det skal du måske... Ja. Nej, men det vet jeg ikke, men Nej. Det kan jo hende at det er det samme som vi opplevde når vi leste Stig Larsson. Altså, det er som om bare et filter tas bort, liksom. Jeg tror du kan sammenligne med dogma, de danske dogmafilmene, Lars von Triers, Idiotene, for eksempel, eller Vinter, hva heter han? Den som skrev Festen. Thomas Winter, ja. Når jeg så Festen, så var det var sånn. Det var liksom bare... var bare sugt rett inn i det. Jeg satt og grein. Jeg grein aldri på kino, men jeg gjorde det med den. For den var så utrolig nær, da. Og det var en slags teknisk ting som jeg gjort på forhånd, ikke sant? Og så et slags program. Men det bare slo rett inn. Og det samme gjelder med... Lars von Trier er veldig interessant, da, for han er så teknisk fullkommen, og han åpenbart manipulerer. Men samtidig så er det noe med filmen han som har den... Ikke sant? Og det er som om noe er borte, da. Og jeg tror at noe av det samme kan ha hendt i alle fall i skandinavisk litteratur, når i og med Stig Larsson, men det finnes også en annen svenske som gjorde det til og med før, Stig Larsson, Carina Rydberg, Den høgste kasten. Den høgste kasten. Ja. Som også er veldig personlig, som handler om levende personer, og som ikke har noe filter, da. Ja. Men det er ikke sånn at forfattere leter etter noe sånt, eller det er det at det er noe som skjer i kulturen, og vi er en del av kulturen, og vi leser og vi prater, og så skal vi uttrykke noe, og så finnes det på en måte et... Det finnes ikke ferdig, men det finnes i alle fall en retning, da, som er helt opplagt. Og den vil kanskje lukkes igjen om noen år, liksom, og da er det noe annet som må gjøres. Man skal også huske på at det har vært i norsk tradisjon skamfullt
og skriver jeg. Ja. Så det tror jeg, uten at det kan ligge sånn underbevisst, at, at det skal man faktisk ikke. Så du hadde den politiske litteraturen i Norge som stod sterkt, og så kom det en eksperimentell litteratur. Men å tillate seg selv, og så skriver jeg, hvem er det du tror du er? Og det tror jeg var det første sjokket, sant? Fordi du gjorde det på din måte, og jeg merket det også. Ja. Kanskje ikke reaksjonene var så sterke på at man brukte andre navn og alt mulig, men at du sa jeg. Og det trigget meg så til de gale. Hvorfor skulle det være forbudt? At en selv var seg selv i et romanverk. Så det ga meg en opphisselse. Dette har jeg lyst til å gjøre. Ja, men det er sant. For det merket jeg også når jeg begynte å skrive min kamp, at det var en opphisselse, et veldig godt ord. Det var liksom som et... Ja. Ikke sant? Kan jeg gjøre dette? Er det mulig? Ja, jeg kan. Er det farlig? Det var det tanken. Er det farlig? Var den som var liksom som brant da. Og det brant faktisk gjennom hele alle bøkene. At dette egentlig er farlig. Jeg vet ikke hvorfor, men den følelsen er også veldig viktig da. For det blir en slags desperasjon, ikke sant? Og det er noe der da. Ja, men det er det. Hvis en i en viss forstand følger språket og språkets intensitet, så hvis en gjør noe som er farlig, eller at en skriver jeg og ser at intensiteten er, så skal man følge det. Avbryter du så er du feig. Så går du tilbake inn, så skriver du han gikk ned i gaten og tente en sigarett. Ei, faen, satan, Thomas. Men det er det jeg skal begynne med, da. Jeg vil ikke mer. Nå er jo det interessant hvor en skal fortsette. Så du sier det kan lukkes. Nei, men jeg føler at... At det er farlig, og det der at det er ekstremt utmattende. Jeg vil ikke være i det lenger. Nei. Når jeg skrev den om våren, da var jeg liksom tilbake i det samme igjen. For da skriver jeg om min kones depresjon og sånt. Og det var liksom sånn. Men jeg prøvde å gjøre det på en annen måte da. Men allikevel. Ja, for det var jo som om du var tilbake igjen i min kampromanen i akkurat den om våren. Mens du hadde ville male de her bildene og... Jeg ville egentlig ikke dit, men så var det veldig viktig for at bøker må jo være sanne også. Og det var det som egentlig var det viktige når det gjaldt min datters fødsel, da, som disse bøkene handler om. Men det finnes jo unnvikende manøver i din bok også. Jeg vil bare si det. Den begynner med Petrarch, den begynner med årstidene, og begynner å reise. Men så er det noe annet som kommer frem, og som er det som egentlig boka handler om. Så som jeg opplevde, og det er jo en slags enorm tapsfølelse, kjærlighetssorg. Dels kjærlighetssorg, og dels en far som blir mindre og mindre. Da. Som jeg tenkte når jeg leste det, at du trenger det lærrett, og du trenger det her, men at det er det som kommer opp. Da. Det var knyttet an til spørsmålet litt i begynnelsen om det var planlagt, liksom. Det virker som det kommer fra hjertet da, og opp i boka liksom. Men det er jo riktig, jeg skjuler meg ofte bak en annen fortelling. Og forrige gang var jo det Ablar og Heloise. Han så var en sånn smertefull ting som en beveger seg indirekte inn i. Fordi at jeg har ikke klart å gå så direkte til verks som kanskje du har gjort. Så imot naturen forteller jeg da, sant, Heloise 13 år og Ablar er noen og 40, så det er en historie mellom en gammel og ung jente, som jeg synes selv var vanskelig å fortelle, men så flettet jeg min historie inn i Ablar Heloise-historien. Og det er vel det samme jeg har gjort med Petrarch, sant? At jeg synes det var... Er Petrarch, er det død litteratur? Eller er det sant det han sier, at han kan elske bare ett menneske hele sitt liv? Er det en sannhet? Er det fremdeles mulig å lese Petrarch? Og det var det jeg ville vise, at det i høyeste grad aktuell litteratur. For selvfølgelig ligger det hos Petrarch i en viss forstand et bestemmelse. Jeg skal bare elske henne. Det er hun. Og så skal jeg legge all min litteratur over det. Og det er jo på en måte det samme jeg har gjort. Selv om bruddet kom og kjærlighetssorgen kom, så ville ikke jeg avslutte forholdet. Hvorfor skulle jeg slutte å elske henne? Fordi forholdet var over. Og noen ganger, så det er også noen av de mest irriterende, så sier folk, men det går over. Du treffer en ny, og der finnes mange fisk. Hold noe kjeft. Og denne erfaringen, hvor det faktisk ikke opphører, det slutter ikke. Fremdeles i dag, 7 år etter, så er det mennesket jeg er mest glad i hele verden. Kommer alltid til å være det, uansett hva hun gjør.
Hvordan skal det avstoppes? Hvornår det ferdig og alt mulig? Mm. Og det vil, det vil jeg undersøke. Det, det ikke noe som, som jeg konstruerer eller, eller bare for at det skal passe. Det, det, det en reell erfaring. Ja. Så, så, så man kan sige, der, altså, hvis man vil ind og skrive om det, man selv synes er det sværeste, så må man have en, en eller anden form for strategi. Altså man kan sige, du, du, du bruger så noget gammel litteratur, og du, Karl Ove, du, du, har, altså, du skriver og skriver og skriver, og så kan du være der. Altså, så, så, altså, altså måske ligesom, du, altså, du har i hvert fald fortalt, hvordan altså, du, må bare, altså, du er kommet ind i det der mode, hvor man bare skriver, og så er man derhenne, der hvor man skriver om, om de svære ting. Ja, jeg tenker at, at det er lett å skrive. Ja. Det er lett å skrive romaner. Men det som er vanskelig er å komme dit hvor det er lett. Ja. Det, er det, som, det er det som tar tid. Da. Ja. Og så er det interessant med hva en form bestemmer av hva som kan sies. Mm. For det, i disse årstidsbøkene så er formen en tekst på en side, to sider. Ja, ja. Og det er som om jeg kan si noe bestemt der, men det er veldig mye som ikke kan sies. Ja. Og det de formene tar opp er de tingene i meg som jeg allerede snakker om, allerede tenkt på, men som formen bringer frem da. Ja, ja. Ikke sant? Men jeg har også en følelse av at det finnes noe annet her som også... Ja. Ikke sant? Og da vil denne romanformen være mulig å løfte det frem. Mm. Og man kan også ha en form som ikke får løfte frem noen ting. Ja. Ikke sant? Går det helt dødt. Mm. Og det er den leting etter det som kan forløse, og det kan egentlig være forløst hva som helst, men det viktigste for meg er at det er ting som ikke jeg har tenkt på før. Altså, som jeg ikke har jeg, ikke sant, ikke reflektert over eller noe sånt. Sånn at, ja. Ja, fordi det folk jo tit, der ikke selv skriver, de ved måske ikke rigtigt, at, at man, er, man er nogenlunde lige så dum som alle mulige andre, indtil man begynder at skrive. Altså, nej. Nej, det er hårdt sagt. Det er det som er så mærkeligt, og det husker den, jeg husker den oplevelsen første gang. Jeg ville, har alltid ville bli forfatter, jeg har alltid forsøgt at skrive. Ja. Og det var ligesom aldrig nogen ting, da. Det var kopier af ting. Ja. Og så husker jeg første øjeblikket, hvor, hvor jeg skrev noget, som jeg selv ikke havde tænkt på foran, og ikke... Og som forbauset meg, og da skjønte jeg at ja, men det er det som jeg har skrivet. Og det det var akkurat som å lese. Ja. Samme, samme type erfaring. Det er noe inni deg, for det skjer jo inni oss, men det kommer der utefra. Og det er følelsen av, når jeg skriver selv, at, at det er som om litteraturen eller litteraturens form forløser noe som finnes der, men som man ikke selv er klar over engang. Ja. For det at man ikke har de formene i seg, ikke sant? Og det er kanskje derfor litteratur eller, eller kunst eller i det hele tatt finnes da. For at alt finnes der, men at vi bare ikke har kanalene til å, å gå inn dit eller få det ut eller, jeg vet ikke. Ja, men det er jo det der, altså det er jo noget, det er jo en fantastisk følelse, når det sker, når man sidder og skriver, at, at man rummer mere, end man troede, at, at tingene åpner op. Hvordan, når du sidder og skriver, Thomas, hvordan skriver du? Altså, er du sådan en disciplineret skribent, eller... Eller er du en, der, der, der forsvinder ind i arbejdet i dag? Nej, men, jeg skriver egentlig ud fra mange forskellige teknikker. Ja. Jeg er selv opfinder af en del litterære teknikker. Ja. jeg skriver i mørke, for eksempel. Ja. Ja. Så, hvis, nu har jeg ikke med mine notatbøger, men, men nogle af de fineste, som jeg har oplevet, det var, at jeg havde rejst til Spanien for, for at skrive. Og så havde jeg rejst til Ronda, hvor, hvor Rilke bodde. For Rilke var veldig opptatt av det med steder, sånn at du skulle finne det riktige stedet til å forløse akkurat den teksten. Og det kavde jo han med hele sitt liv, å finne det helvete stedet som skulle utlese duenio-elegiene. Ja. Men det er jo sinnssykt. Det finnes, heldigvis så finner han det. Ja. Og jeg reiser da etter, setter meg opp i Ronda der, og så skal jeg liksom være Rilke. Så går lyset ute på terrassen, og jeg sitter jo ute og gjør som du er røyka og alt mulig. Det er faen i helvete, satan, det er jo ikke lys. men jeg skulle arbeide, og jeg har jo da en notisbok. Og fortsatte, og så ble det mørkt. Og så tenkte jeg, jeg har ikke tenkt å stoppe for det om noe lyset er forsvunnet. Så jeg satt en hel natt og skrev i mørket. Ja. Sånn at sånn bokstavene forsvinner omtrent i det samme som du. Og det forløste, det var i Bergen, altså, som faktisk det beste i den boken er skrevet i mørket. Ja. Det er helt fantastisk, altså, når du skal holde på å skrive i så mange år som vi gjør, så er du nødt til å finne på noen ting, sånn at ikke det stillner. Ja. Så jeg har veldig mange sånne teknikker, da. Den kaller jeg Ronda-teknikken. Ronda-finden. Ja. Ja.
Karl Ove, du lever jo et lidt andet liv, kan man sige. Altså, du kan jo ikke bare rejse til Ronda hvert andet øjeblik. Du har en stor familie, du skal holde kørende også. Altså, jeg har selv prøvet det der med at have mange børn og prøve at få skrevet imens. Det gik ikke særlig godt. Du har noget mere held med det, må jeg sige. Hvordan er det overhovedet at finde tid til at skrive, når der er det her cirkus, man skal holde kørende derhjemme? Jeg var vel, da jeg bodde i Bergen, så var jeg vel litt som Rilke, at det lette etter plasser. Jeg husker jeg reiste ut på en øy i Bulandet, hvor jeg bodde. Det var to andre mennesker på den øya. Jeg bodde der noen måneder. Jeg reiste et fyr i Rogaland, og alt handlet om å være helt alene, helt isolert. For jeg tenkte at det var liksom, jeg skrev om natta, gjorde alle sånne ting. Jeg skrev aldri i mørket, det må jeg si. Det har jeg aldri tenkt på. Og jeg var også veldig bekymret da vi begynte å få barn, hvordan det skulle gå da. Men så jeg jo at det er jo masse liv, masse ting som skjer. Det åpner allting opp, det gjør alt mye lettere egentlig. Og det er en norsk forfatter som heter Tur-Erik Lund, som jeg setter veldig, veldig høyt, og han snakker hele tiden om det at man må kunne skrive under alle mulige betingelser. Er det sånn at ikke du kan skrive, ha skrivesperre, skriv om det. Det som er interessant er at det skjer her og nå. Om et halvt år vil det skje noe annet, om et halvt år noe annet. Og det er liksom, og det må være åpen for det som er rundt da, i skrivinga liksom. Ja, fordi der er ikke liksom noen emner som er mer fine enn andre. Altså, livet springer ut av det som man sätter sig ned för att skriva. Ja, men det är ju inte så att jag skriver med dig på fanget liksom. Nej. Det är de på skolan och barnhage och sånt. Men den minste dottern som jag skriver till om våren, hon är 2 år nu. Hon tror att när jag säger att jag ska jobba, det kände jag plötsligt. För jag stod och rökte och så sa hon, pappa, du måste jobba här, sa hon. Så altså, hun ved, hvordan det foregår der. Ja. Det er jo lidt pudsigt, for vi har jo næsten den samme erfaring med det at være alene med barn. Selvom du havde flere, jeg var jo alene med to jenter. Og jeg har aldrig skrevet så mye som i den periode. Aldrig. Og det er der mange, som ikke forstår, sant? For det, du tror netop det der, at det skal være helt stille, og nu skal den her patriarken gå ind på sit værelse og brøle. Og jeg satt faktisk og jobbet når de kom fra skole og barnehage, og de forstod utmerket godt hva jeg holdt på med. Og forskjell på en forelder som løper etter sine barn hele tiden, for det er jo det de fleste av dere gjør, og de nye menn, de løper etter sine barn. Åja, nå graver han i sanden, og nå ligger hun der. Så det er jo helt forferdelig å se på. Hvis barnet får se det arbeidet du gjør, for det gjør de heller ikke, sant? Man arbeider et helt annet sted, men hvis barna ser det arbeidet du gjør, og de forstår at her er det pengene kommer fra. Og det gjør de faktisk. De forstår. Så kommer de inn døren. De ropte aldri navnet mitt. For de ville si, Thomas, jeg skal ha, kan du gi meg en brødskive? Det skjedde aldri, for de forstod han arbeidet. Så de kom, og de bråkte noe inn i helvete, men de ordnet det selv. Så nå hadde jeg, det var det med jenter, jeg følte faktisk at de beskyttet mitt arbeid. Og det er en erfaring, en av de sterkeste erfaringene den kan ha i forhold til barn. Så jeg gjenkjente jo veldig, du står opp tidlig, og du skal ha de organisert sånn noenlunde til å klare seg selv, sånn at du kan gå ut og ta en kopp kaffe og en røyk. Og så litt sånn skamfølelse overfor at de sitter der inne her alene. Jeg kjente igjen alt sammen. Men alene med barn, det er jo en helt fantastisk sjanger. Det er jo helt uinteressant hvordan det er når kvinner er alene med barn. Det vet jo vi alt om. Det vet vi alt om, alene mødre og alt det. Men nå får vi for første gang lese hvordan det er å være mann alene med barn. Det er jo fantastisk. Jamen, fordi det er også noget, der har slået mig, er en del af begge jeres mange af jeres bøger, det der med, at jeg synes, I kortlægger nogle områder af det at være mand, som ellers ikke har været italesat før, som man siger. Altså for mig er det virkelig en opdagelsesrejse som mand at læse jeres bøger.
Altså det er jo ikke fordi altså så er der alle mulige bøger om manderoller og terapier. Det er kedeligt. Men her hos jer, der føler jeg oplever noget som jeg både genkender, men også får sådan nye vinkler på det at være en mand i vores tid, som jo er jo meget anderledes end det har været end det har været tidligere. Så ja, nej, det er det litteraturen kan gjøre. Altså ja. Det kan så som i din bok for eksempel, du har jo et helt annet forhold til din far enn jeg har, men jeg går ut fra at det er et veldig vanlig forhold til at det er veldig mange som har det sånn. Og det er så utrolig sterkt da. Hvis du kan fortelle om det, den middagsritual og tingene som finnes der. Ja, der er, for det handler også om å være mann, det handler om å være sønn og om ja, og akkurat der handler det vel om altså hvordan jeg hele tiden har sett opp til min far. Altså han har vært mitt største forbilde. Han var bokser. Han lærte meg å slåss. Han taklet alle problemene jeg hadde i den gaten, sant? Hvis og vi bodde i et svært boligområde, og hvis noen hadde slått ned meg, hvilket hendte en gang, så kom min far. Banket på døren til disse her og så alle i gaten hadde så enormt respekt for han, meg selv inkludert. Og så skal jeg se denne mannen bli kraftløs og gammel og dum og uintelligent og det er for satan noe av det verste, sånn langsomt se sin far forfalle. Så det har jeg prøvd å beskrive, all den aggresjon som plutselig dukker opp nå på den ene middagen han kommer til meg, og hvilket skjedde. Så var det bare en liten bagatell, men han hadde puttet på vinterdekk på bilen allerede i oktober. Sant? Og han har en sønn som er miljøaktivist, og som selv sykler hele forbannede året for å spare. Og så kommer fyren kjørende med piggdekker. Og det regner hele vinteren i Bergen. Så han kommer inn døren og sier jeg, hvorfor i helvete har du lagt på de her piggdekkene i oktober? Det regner jo. Og det blir ikke vinter. Nå går du ut igjen i bilen, og så kjører du ned, og så skifter du tilbake igjen til de dekkene du hadde før. Ellers blir det ingen middag her inne. Og så blir han så sint, og så begynner vi å slåss. Jeg slår han. For han har jo slått meg hele barndommen. Han virkelig, po. Og jeg hadde så enormt sinne for det her. Og jeg var sjokk over måten jeg slo han på, og dyttet han ut for at han skulle gå ned og gjøre det her med bilen. Men det eneste jeg tenkte når han hadde gått ut, så sa jeg har fått mer bank av han enn han har fått av meg, så det får gå. Så han kjørte ned og skiftet tilbake igjen dekken. Men har han lest dette? Nei. I har begge to fædre, I bokser med i jeres bøger på forskellige måder. Og det er jo besværligt og smertefuldt og så videre. Men jeg føler jo på mange måder, at I etablerer en samtale mellem fædre og sønner, som ellers ikke er der. Altså fordi jeg tror, at altså, mødre og døtre, de er enormt gode til at tale sammen. De taler sammen hele tiden. Mens fædre og sønner, de har sådan, de har det med at være lidt ukendte for hinanden. Fordi der er sådan, vi snakker ikke så meget. Ikke på den måde i hvert fald. Så jeg har fornemmelse af, at det er sådan en kærlighedssorgfuld undersøgelse af jeres fædre, og en undersøgelse af, hvad man så selv kan være som far. Ja. Det er jo akkurat det. Ja. Det skriver du vel også, at nogle gange du ser din far i dig selv. Ja. Nej, det er sånne ting som man ikke tenker på med hvor mye man prater med sin far. Men det har slått meg, selv når jeg skrev om han, så hadde jeg egentlig aldri forstått at vi egentlig aldri prater om noe viktig eller personlig sammen i det hele tatt. Og dette er et menneske som man bor sammen med liksom hele livet sitt. Yeah. Aldri. Jeg tror aldri fortalt om noe som jeg mente var viktig. Eller. Yeah. Men vi hadde jo likevel en veldig sterk følelse av å være i slekt og tilhøre samme familie. Yeah. Det føltes aldri som en mangel da. Nei. Men nå har jeg en sønn selv. Det er annerledes med døtre. Jeg tror at det er den dynamikken. Og det er også annerledes med mødre og sønner og mødre og døtre. Ja. Men jeg har en sønn som er nettopp fylt 9.
Og jeg oppdager plutselig, og det, det ikke snakk om at jeg slår han, eller, det, men jeg oppdager plutselig en slags hardhet I meg for han, der, aksept, hvis ting ikke aksepterte, og som jeg egentlig ikke reagerte på, men allikevel han må ha merket at jeg mislikte det, ikke sant? Mm. Så plutselig skjønte jeg det. Og da var han allerede levd I 8-9 år, ikke sant? Så jeg skriver, en episode her I det siste boka, sommerboka, det en sykkeltur vi har sammen, og det handler egentlig bare om vår relasjon. Og det var helt... totalt bevisstløst da. Og dette, jeg har tenkt så mye på min egen far, ikke sant? Og tenker også på meg selv som far og gjør rett nå, og jeg litt sånn som løper etter også, sånn som, som du ikke liker. Men I alle fall, men, jeg, men det hadde aldri slått meg da. Og det var fordi at det var en litt annen form, den var ikke så opplagt, det var ikke sånn at jeg stod brølte til han eller ristet han eller noe sånt, men det var bare en, en avvisning av en del ting. Og det også igjen, det kan du egentlig bare finne ut av hvis du skriver, eller hvis du leser. For du trenger noe utenfor deg selv for å, for å se det. Da. Der, der måske også det med, at der, der, måske, der måske ikke lige så langt mellem generationerne, som der var tidligere. Altså man har måske, nogle, man har måske et andet spil, lidt andet spillerum I forhold til, sin, til sine børn nu. Forstået på det, at man bebor måske lidt mere den samme verden, hvor tidligere børnene og de voksne boede skulle I meget hver sin verden. Ikke? Det, det, det skriver du også om. Ja, jeg vil jo, jeg har en dragning mot å ha det sånn da, I meg, og det jo fordi at jeg oppdrett sånn, og fordi at 70-tallet, jo, men det for meg normen for hvordan verden skal være, det 70-tallet på en måte. Og så dras man ut I masse annet da, og så det en konflikt mellom, mellom de to måtene å forholde seg til det på. Som egentlig... Det vel det å, som oppdra barn. Det bare en improvisasjon fra begynnelse til slutt. Det jo helt... Så, patriarken fantes. I vår, patriarken fantes. Han finnes jo ikke lenger. Noen få unntak. Men jeg må si de gangene... Min kjærestes far, min ekskjæreste, han var patriark. Altså sånn, nå skal vi spise. Nå går vi og legger oss. Jeg også... Jeg likte det så godt. Altså, jeg beundret han så enormt. Ja. Fordi at, at det minnet meg selvfølgelig om, om noe som var. Som, som barn så ble vi bare sendt ut. Det var jo om å gjøre å få de barnene ut. Og så helst ikke få de inn. Før på kvelden. Ja, før på kvelden. før på kvelden. Og det så motsatt det en ser nå. Fordi at, at, at jeg ser foreldrene løpe etter ungene sine hele tiden. Og organiserer alt sånt, fotball, håndball, basketball, tennisball, svømming, dykking, stuping. Det er helt fantastisk. Og jeg har, det er ikke det jeg ikke liker det. Jeg har en viss sympati for det, men det er så bare underlig å se på. Ja, men det er jo hele organiseringen af livet, som anderledes, ikke? Altså nu det med institutioner, og der en infrastruktur, som gør, at man skal hente og bringe og køre, og, altså hvor, som du siger, ikke? Altså man løb ud og legede om morgenen, og så på et tidspunkt var der en stemme, der råbte, så er der mad, og så gik man modvilligt hjem igen, ikke? Og der det jo bare meget, det bare meget mere, det meget mere struktureret tilværelse, de lever I. Man kan ikke lade være med at tænke på, hvad det kommer til at betyde for dem. Nej, ikke sant. Om de bliver mere struktureret, end vi gjorde måske. Eller kanskje ikke. Det ved man jo aldrig. Ja. Eller kanskje ikke. Ja. Antagelig ikke. Sånn, de to jentene, som jeg har, det jo det siste I verden, de kunne tenke seg å bli kunstner. Ja. Da har du gjort en god jobb. Sant? Fordi at de har sett noe. Fattigdom, som var helt reelt I mitt liv. Jeg bodde I det her gamle huset, ute på Askøy, som en øy. Og det var utetoalett. Vi hadde ikke toalett. Ja. Og du har to jenter som ikke tør å invitere venninnene sine hjem. Fordi de kan ikke si at du skal gå ut på utedoet. Til noen som hører på Britney Spears og Justin Bieber. Og bilen som jeg hadde, det var en gammel, gammel Citroën. Og min datter sa, du kommer ikke å hente meg på skolen. så helt reell fattigdom som de har opplevd. Og det eneste de er opptatt av, det er å tjene penger. så tenker jeg, hva I all verden, de der to jenter, faen, dere jo talentfulle, og har en far som skriver, da må du skjerpe dere. Men jeg forstår det godt. Nu har de danske læsere jo ikke haft lejlighed til at læse jeres nye bøger endnu. Jeg kan jo sige, at I kan roligt glæde jer. Men noget af det, jeg tænker på også, I har jo begge to haft for vane indimellem at komme med sådan nogle meget radikale programerklæringer,
Nu er det slut med at være forfatter. Det her er bogen, der vil tage livet af mig. Det er nu, altså det bliver det sidste. Hvad er det de her? Hvad kan I bruge de her erklæringer til? Hvad er det de gør? Udover at skærpe interessen selvfølgelig. Ja. Jeg har 10 ulike svar på det spørsmålet som jeg kan gi. Jeg bare prøver å finne ut hvilket, ja, det er fint, hvilket som passer. Det er tid nok, ja. Nei, men det handler også mye om i rom for seg selv. Hvis du tenker på jeg tror faktisk Stig Larsson sa det før Nattademina, at han sluttet. Nå skulle ikke han skrive lenger. Og så gikk det et år, og så kom Nattademina, og så skjønte man hva han mente. Han skulle skrive noe helt, helt annet, noe helt radikalt nytt. Og sammen med den dogmen som jeg var inne på her, altså at det er noe som gir flyttet til et annet sted. Da. Ja. Og det var vel tanken også med det, med å si det som jeg sa. Med, ja, ja. Men også fordi det er den perfekte slutt på en selvbiografisk bok. Ja. Ikke sant? Ja. Det er det. Ja. Det handler veldig mye om forfatterrolle, og det handler veldig mye om ambisjoner, det handler veldig mye om ting som jeg liker i min egen skriving, som jeg liksom skulle bare ha vekt da, med det. Men jeg har lært, altså jeg kommer ikke med sånne erklæringer lenger. Ja. men de må jo ha vært nødvendige for å komme seg ut av det. Det var et stort exit-skilt, ikke sant? Jeg forstod det veldig godt. Det hullet jeg skal gjennom, og når jeg er der, så er det slutt, liksom. Det er jo bare fra utsiden at det der virker som en motsetning. Sant? Fra innsiden er jo det helt klart. Jeg er ferdig. Det er slutt. Det kommer ikke noe mer. Ja. Det må du si når du er så presset for å komme fri. Ja. Hvad med dig, Thomas? Du kommer også med sådan nogle lidt bombastiske udmeldinger nogle gange. Er det fordi hver bog føles som om, at det er den sidste, at her lever du alt ud, og så hvad skal der komme efter det? Nej, men det er lidt det samme. Det er for at skabe noget nyt, som man endnu ikke ved. Ja, ja. Og så bare få sagt nogle ting, som ikke nødvendigvis er sandt, men for at frigøre sig selv. Ja. Men jeg kan godt sige det en gang til, at jeg har ikke så mange bøger igen at skrive. Og det har lidt med min alder at gøre. Da. Mm. Og lidt med, at det suger noget så enormt mye kraft. Ja. Og jobbe på den måten som ved at skrive på den måten. Så for eksempel har jeg nu suttet i 2 år og haft en jævlig tøff tid samtidig som det har gjort tøffere at skrive. Ja. Og jeg røyker og drikker når jeg skriver. Så dette havde jeg vel egentlig ikke tænkt at sige, men jeg faldt om når jeg besvimte. Så jeg har begyndt, altså kroppen, det er kroppen som skal betale for dette. Altså, det skal man være klar over. Det findes 100 mennesker, som kan skrive romaner om Nils og Frank og Henrik og alt muligt. Og det ser for mig ud, som det ikke koster de noen ting å spy ut de her bøker. Det er akkurat som å spille sjakk, altså sånne nerder som kan flytte roman. Men hvis man skriver hele tiden inn på sine egne følelser, så er det kroppen som skal betale. Ja. Og jeg har måttet si, altså, unnskyld alle deler, fordi at det har gitt beskjed at nå er det nok. Ja. Så, og den erfaringen er det jeg har lyst til å ta inn, erfaringen av slutt. Ja. Om den er reell eller ikke, om jeg har rett eller ikke, det spiller ingen rolle, men jeg har tatt slutten av mitt liv allerede inn. Det siste essay i boken er et langt essay om døden, og den boken som jeg umiddelbart gikk over på, den begynner med døden. Ja. Og så falt jeg om. Ja, men altså det har omkostninger, det vi snakker om og det vi skriver om. Ja. Så kan jeg like godt si det for meg selv da, i alle fall, at jeg håper jeg har 2 bøker til. Ja. Det håper jeg. Og hvorfor skulle det være flere? Hvis man har en følelse av at et prosjekt er fullbyrdet i en viss forstand, så kan man sitte der og ha det som sin egen hemmelighet. At nå har vi tjent de pengene som vi trenger. Ja. Og hvorfor skal man ikke kunne sitte de siste årene og skrive noe bare for seg selv? Karl Ove, mærker du også omkostningerne ved at have ligesom kørt dig selv igennem den kværn, som min kamp jo også må have været? Ikke så mye i det at skrive, for det var næsten mer forløsende at det ble lettere at skrive etterpå. Ja. Men jeg har også falt om og besvimt 3 ganger, og alle har vært i forbindelse med sånn lanseringsopplegg. Ja, ja. Masse mennesker skal prate med, så plutselig bare
blir alt helt svart, og så faller jeg bakover, slår hodet ned og våkner opp, uten å vite hvor jeg er. Masse mennesker som stirrer ned. Og det er det siste man vil oppleve, da får man ingen kontroll. Og det er den sosiale stressen, ikke sant? Og den finnes jo ikke i skriving. Det er noe helt annet vi snakker om der, men det er likevel en del av, av den verden å være, forfatter. Men det er jo å begynne å trene, da. Ja, og du er vel nærmest sluttet å reise, altså, sånn har jeg forstått at du... Nå har jeg gjort det, ja. Det var også en sånn ting som jeg tenkte om, det hendte at... Det synes du helt forferdelig, uansett. Det, når jeg kommer hjem, så tenker jeg, men det her vil være, det her det bra, og så... Og så er det noe som drar igjen, da. For jeg vil også oppleve ting, ikke sant? Men, jo. Ja, for det vet ikke, det vet ikke dere, men disse festivalene her holder på å ta liv av oss. Tomas skriver også om det i den siste boka, da. Det er riktig. Nei, for du kommer sånn, fattige folk fra Norge, og så bor du på Rungsted gård. Sånn, og så står alle menneskene rundt deg og spør, vil du ha noe å drikke, vil du ha noe å røyke, og resepsjonen åpen hele natten med vin. Og du ankommer onsdag, og så, i dag søndag, så det eneste jeg kunne tenkt meg å snakke med, det var en lege. Så hvis det er noen som har noen ting... som de kan komme, for man blir utslitt. Og alvorlig er det, når du får et gjennombrudd, så skal du være i Tyskland, og så skal du være i Frankrike, og så skal du være i Spania, og så skal vi helst ta deg til USA, og så skal du til England, og så skal du til Storbritannia, og så til slutt, så faller man om. Jeg vil jo sige, at jeg er jo journalist, så jeg vil jo gerne interviewe jer. Og jeg synes jo, det er skønt at være her på Louisiana til de her litteraturdage. Men altså, på bundlinjen, jeg vil hellere have, at I skriver bøger, som jeg kan læse, end at I går og falder om, og ikke kan skrive flere af dem. Så jeg tror, vi vil sige tak for det. Tak skal du have.